store navn i tre små fisk, som endte sine dager på en fiskehandelsfisk. De svømte og de svømte og de svømte rundt for deres mor. Hadde sagt at svømming var sønn. Daddy, daddy, papa, too. Ja, det fantastisk. Det var jo helt fantastisk. Altså, fortsatt så kan jo alle i Norge den der. Gå rundt og nynne på den. Bob, bob, der, der, bob, bob, su. Men M2M ble jo oppløst. Ja, se her. Fortell. Det er en veldig lang historie. Og jeg føler at jeg fortalte det på hver gang vi møtes. Ja, det gjorde du. Ja, jeg så jo det. Så det du fortalte der, det var at der... At du hadde dumpet bestevennen din fordi du ville ha din egen solokontrakt. Nei, det var det media skrev. Men du ville egentlig ikke ha en egen solokontrakt? Eller når vi ikke skulle være i band lenger, så hadde jeg veldig lyst til å fortsette å synge. Ja, så da dumpet du Marit Larsen? Nei, jeg gjorde ikke det. Altså. Nei, vi bestemte sammen. Dere bestemte at hun skulle bli dumpet? Uansett, man kan vel oppsummere med at det begynte med Bob, Bob, Daddy, Daddy, Bob, Bob, Su, og så endte det med litt bare sånn Bob, Bob.